Jeg heter Nina, dette er mitt syrom. Velkommen til serien min, Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg hvordan du en gang for alle syr en pen, elastisk vedhals på et plagg, hvor du syr sammen kantbåndet ditt midt foran, og hvordan den midt foran stripen her treffer midt i veden på det plagget du skal sy det inn i. Denne halsutringningen her, den har jeg hentet fra det mønsteret som nummer 7 i brosjyre 317 fra Lutherlås-systemet. Men du kan selvfølgelig gjøre dette på absolutt alle mønstre med en vedhals. Det jeg vil anbefale deg, det er at når du først har funnet en vedhals du liker, så tar du og tegner av det mønsteret, altså veden, for eksempel på en papplate eller et eller annet, så er det litt stivt, sånn at hvis du har en t-skjorte eller en genser, så du ønsker å ha samme veden på, så kan du bare kjapt tegne av den kurven, og kanskje du allerede da vet hvor langt kantbånd du trenger. Jeg viser i denne filmen bare på en sånn liten bit, for jeg prøvde å vise på en full t-skjorte, og da ble det for mye stoff til at jeg kunne ordentlig se detaljene. Men da går vi i gang med denne. Jeg viser dette bare på et utsnitt, altså jeg har ikke tenkt å lage en hel bluse av dette. Jeg prøvde, men så at det var vanskelig når det var liksom store deler. Så jeg skal lage rett og slett bare denne halsen her med vedhals. Og når du har lært dette, så vil jeg anbefale at du prøver det en gang. Og når du har funnet da en ved du liker, så tar du vare på den mønsterdelen, så har du det og kan innføre det i plagg som du også vil ha vedhals i. Jeg skal ha altså en kant her som er 3 cm. Jeg skal i tillegg sy med 1 cm sømmånd. Det er godt å ha litt å gå på her. Det betyr at det båndet som skal rundt kanten, det skal brettes i 2. Så da blir det 3 cm, 3 cm og 1 pluss 1 i sømmånd. Altså, den er totalt sett 8, altså 3, 1, 3, 1, 8 cm. Denne har jeg strøket flatt, og dette er en bomullsjersey med relativt sett lite stretch. Og her kommer kanskje det mest overraskende. For det vanskeligste med å sy en pen halsåpning er egentlig ikke her nede i spissen, det kommer dere til å se. Det er å vite hvor mye du skal strekke dette båndet rundt, eller hvor mye du kan strekke det. Den er ikke veldig elastisk. Så det jeg kommer til å gjøre nå, jeg kommer til å måle omkretsen rundt. Og så kommer jeg til å gange den med 0,9. Fordi at jeg tror at jeg kan strekke denne 10%, og at den da vil ligge fint. Hvis du har veldig, veldig elastisk, så kanskje du kan gange med 0,8 eller 0,85. Men jeg tror at jeg faktisk må gange denne med 0,9. For å måle omkretsen av halsåpningen, så synes jeg det er greit å måle halve. Og da skal vi huske det, at jeg har sagt nå at jeg skal ha 1 cm sømmånd, og det betyr at jeg skal ikke måle meg langs kanten her. For langs kanten her så er jo det kortere. Jeg skal måle meg 1 cm inn, så derfor legger jeg målbåndet sånn, cirka 1 cm i hvert fall. Og så jobber jeg meg bare rundt. Sånn. Da kommer jeg til 46 der, og siden hoderegning er kjedelig på kveldstid, så bare brøtter jeg målbåndet, og da kommer jeg til 92 cm rundt hele. Så da tar jeg 92 cm ganger 0,9, som er da min stretchfaktor, som jeg kaller det da. Ja, 82,8, så 83 da. Så. Nå har vi delen foran oss. Før jeg nå måler opp mine 83 cm, så skal jeg si det at jeg er nødt til å få riktig vinkel på veden.
Og den vinkelen jeg vil ha, det er jo nøyaktig den. Så her nede så skal jeg altså legge stoffet mitt slik. Dette er ikke når vi syr, dette er når vi forbereder delen. Jeg legger stoffet altså med bretten langs den åpningskanten der, og passer på at spissen her i hvert fall treffer lengdelinjen rett ned fra veden, og helst litt over. Jeg har foreløpig ikke klippet til lengden på båndet mitt, det er hele lengden. Jeg setter en nål, jeg setter den litt nedi her, for jeg vil ikke dra for mye her oppe hvor vi skal ha den veden. Sånn. Og så setter jeg en nål her, bare i kanten. Og nå måler jeg, hva sa jeg, 83 cm fra den nålen. Da setter jeg en ny nål der. Sånn. Og nå skal altså dette båndet, vi kan bare legge det litt sånn, det skal altså rundt sånn, og tilbake igjen. Og merket der skal altså treffe nålen min der, sånn. Da har jeg fått den faktoren som jeg ønsket på det for å sy fast. Jeg håper dere kan se hva jeg har gjort. Sant? Jeg målte altså nå 83 cm fra nålen der til nålen der, og så legger de opp på hverandre, sånn at nålene treffer. Og nå ligger jo denne i rett linje ned. Så vi skal etterpå sy langs en usynlig strek som går rett ned her. Og det betyr at jeg vil ha et sømmon, så jeg klipper 1 centimeter på utsiden. Så da tar jeg den og klipper 1 centimeter på utsiden av den nålen. Og så gjør jeg det samme her. Jeg klipper 1 centimeter på utsiden av den nålen. Sånn. Da har jeg fått mitt halsbånd, eller det er kanskje feil også, kantbånd til halsen. Jeg kan ta ut mine knappenåler, og jeg kan åpne opp og se at jeg nå har fått 2 spisser. Og hele tiden nå så er altså kantbåndet, det er jo strøket sånn at vranget ligger mot vranget og rettene ut. Nå skal jeg sy disse 2 sammen. Og nå skal jeg legge de rette mot rette. Og nå skal vi passe på at ingenting vrir seg. Du kan godt ta det helt ut. Sånn. Så legger jeg disse opp på hverandre. Nøyaktig, og da er jeg litt opptatt av at denne strykelinjen også kommer nøyaktig opp på hverandre. Og du kan godt sette noen nåler her hvis du vil ha noe til å holde litt i. Jeg setter gjerne noen nåler her borte. Jeg skal sy her, men det er så mye stoff på siden som kan forskyve seg. Sånn. Der. Så nå skal jeg sy, og fremdeles nå så skal jeg ha 1 centimeter sømrom. Ned dit og opp dit, og det som kan... Vent litt nå. Nei, ikke sant. Allerede forskjøvet seg. Sånn. Det som kan være lurt å gjøre nå, det er å sette det markerte punktet, som da blir 1 centimeter ned her, der hvor vi skal stoppe og snu i vinkel. Der. Jeg håper dere ser det. Jeg satt bare et blyantmerke der, for der skal jeg stoppe. Så jeg skal sy rett ned der, stoppe, og så skal jeg sy opp igjen. Så det gjør vi nå. Sånn. Og jeg syr med
rett søm med 2,5 millimeters stinglengde. Jeg kan ta et sting til. Der var jeg midt i. Sånn, og så snur jeg, og så syr jeg tilbake. Passer på at de ligger rett sånn. Det er alltid greit å bare klippe av de løse trådene med en gang, så har ikke du noen sånne trådfloker. Nå skal jeg klippe opp inn til spissen, ikke gjennom, men bare inntil, sånn. Og så skal jeg brette spissen, altså jeg skal egentlig legge båndet da, vrenge mot vrenge, men disse to flikene her, de bretter jeg fra hverandre. Hadde jeg sydd denne nå i et vevet stoff uten stretch, så hadde jeg også tatt strykejernet og strøket de til, men i og med dette er et stretchstoff, så bare tar jeg det med fingrene og presser det. Sånn. Hvis dere ser nå, så har vi altså en helt perfekt halskant som da skal sitte her. Jeg klipper vekk det overskytende av disse sømmåndene. Sånn. Og sånn. Og jeg fester nå, altså for det har jeg oppdaget, for jeg har gjort dette noen ganger nå. For å være lur nå, så skal vi holde akkurat nederste delen her på plass. Så nå skal jeg sy en søm helt ytterst her og opp der, sånn at ikke dette forskyver seg når vi skal sy den inn. Og det som jeg vil da, det er at denne sømmen skal treffe sømmen på baksiden. Sånn at vi vet at når vi jobber med sømmen da, så er vi på rett sted. Ja. Det jeg vil, det er at sømmen her på den ene siden skal ligge helt likt med sømmen på den andre. Så derfor så stikker jeg nål gjennom begge lagene for å sikre at de ligger likt, sånn. Så tar jeg symaskinen og bare syr en rett søm, bare et lite stykke, sånn en 5-6-7 cm på begge sider. Da trenger du egentlig ikke feste, for dette er ikke en søm som gjør noe annet enn å hjelpe oss litt. Litt sånn. Husk at sømmene er 1 cm, så du vil holde deg på mindre avstand enn 1 centimeter nå, sånn at dette forsvinner etterpå. Sånn. Sånn. Så det jeg gjør nå aller først, det er å markere inn sømmene mitt her. Jeg har 1 centimeter begge veier. Sånn. Skal altså ligge rett nedenfor spissen. Og vi skal legge delen vår. Du kan vurdere om du har en fin side og en ikke så fin side. Og det synes jeg vil ha. Jeg synes at denne ikke var like fin som denne. Så det betyr at den fineste siden, som da er retten, den skal ligge ned. Og her også skal vi merke oss inn 1 centimeter på nede i hjørnet. Nå er jeg på det som blir innsiden. Og nå følger jeg ikke sømlinjen, jeg fyller altså klippelinjen. Så der. Og der. Så skal vi turen treffe midt i punktet der, og det gjorde vi. Sånn. For da legger vi denne slik at krysset treffer punktet der. Da kan det være greit å sette en knappenål som går gjennom der, og så sjekker vi på andre siden, treffer vi gjennom? Nei, jeg traff ikke helt gjennom. Da må jeg justere det sånn.
og det skal treffe nedi der, og denne skal ligge parallelt oppover med stoffet. Og nå skal jeg sy fast den, omtrentlig så langt opp som jeg sydde den støttesømmen, eller litt mindre. Jeg trenger kanskje ikke så langt en gang. Så jeg fester nå knappen og lær. Der, sånn. Jeg får ta en til. Akkurat her så det litt greit. Der, sånn. Så nå skal jeg altså... Jeg synes det letteste å begynne å sy nedover mot det punktet, men jeg synes det vanskelig å sy på den siden av symaskinen, så akkurat oppover her, så begynner jeg med å sette nålen ned i punktet der. Og så fester jeg litt frem og tilbake, og så syr jeg opp. Og nå skal du bruke 1 cm sømmhånd. Og du må gjerne nå bruke håndhjulet for å posisjonere, posisjonere nålen rett i det krysset som vi sa. Der, jeg setter foten helt ned, og så fester jeg. Sånn, jeg kan godt feste litt der også. Der. Sånn. Så tar vi en kikk og ser at vi traff faktisk i krysset der. Jeg lurer på om jeg kan bare vise dette her med symaskinen nå. Fordi det jeg skal gjøre nå, er at jeg skal klippe opp splitten ned til den sømmen. Ikke gjennom, men ned til. Vi altså nede i splitten. Sånn. Og så skal jeg dreie. Nå tar jeg altså tak i den blåkanten min og dreier den rundt til andre siden. Og passer fremdeles på at jeg ikke strekker i noe. Og det skal ligge flatt her på baksiden. Sånn. Der. Og så gjør jeg det samme på denne siden. Jeg skal bare sjekke at det ligger fint her, at vi ikke får noe krøll. Sånn. Der. Sånn. Og nå skal jeg igjen sy da ned til det punktet der, som altså midt i sømmen som går på tvers. Der, ja. Sånn. For da skal den, når jeg bretter den tilbake, gi en pen spiss her nede. Sånn er det. Nå ligger altså den flott nede i spissen. Der. Men nå skal vi feste resten av halsen. Da pleier jeg å, da legger jeg den egentlig sånn igjen. Jeg må finne midt bak. Jeg finner midt bak på nakken der, så da vet jeg at den skal ligge slik. Det er viktig å ikke få krøll på det. Så jeg vrenger den over til vrangen, for jeg kommer til å sy den fast denne veien. Og da ligger hele sånn. For det som skjer nedi her nå, det er at nå kan du starte, hvis du ønsker å sy dette fast med en overlocksøm, og det er det jeg kommer til å gjøre nå. Så starter jeg da på ene enden her. Og så jobber jeg meg rundt. Og når du da kommer ned igjen her, så går de ut i hver sin retning og skjærer av en del av dette sømmonet. Så jeg skal gjøre det, skal jeg vise deg. Så legg den flatt, og pass på at ikke det krøller seg ned i spissen. Den skal ligge helt flatt og gå inn her.
Sånn, så når jeg nå har fått lagt dette fra meg, så ser vi det at det ligger flatt og fint, og spissen skarp nede i hjørnet her. Som sagt, jeg anbefaler at du syr en prøve. Du kan sy etterpå en toppstikning hvis du vil, for å sy ned sømmene. Jeg opplever at det ofte ikke nødvendig. Og selvfølgelig, hvis ikke du merker like tydelig som med kritt som meg, så får ikke du det krysset her nede, hvis du bare markerer det punktet hvor du skal treffe. Men det sånn du syr en vedhals. Har du vært med meg så langt? Da håper jeg at du vil abonnere, og at du vil klikke på den lille bjellen, sånn at du får varsler når jeg legger ut nye filmer. Så ses vi snart igjen.